Det går upp för konsumtionen och fick jag till sändning av. Ja, det är för kort. Ja, ja, det är det. Ja, det är det. Det är trolls. Det är bra, bara... Flott. Ja. Vi sender melding til henne, Evi, ja. Så får hun med seg en liten med... Den er nok ganske fersk. Den er ikke så lenge siden at denne har blitt høgd. Men dette er en klassisk furu kjærrarot. Men sannsynligvis litt fersk, kan virke sånn. Dette er nok sannsynligvis litt ved som trenger å råtne først for at den kjernen skal være ren kjærastube. Med en sånn, du kan gjøre det med vanlig øks, men da går vi sånn. Sånn, og så tar vi rapsa, legger den bort. Og så er det om å gjøre å unngå den gråjorda der. Den vil vi helst ikke ha med. Det er om å gjøre å finne den der. Siktet før gråjord. Det er lettest hvis vi klarer å få en fin rull. At vi ruller opp. Sånn. Ja.
Der har du en rull med langtorv som kan legges innpå. Det er kanskje ikke så mye enda, hvis du ikke går inn helt. Du må gå etter inn. Du går på siden der. Kan du se at det første som kommer nå, det er kaldt. Men det vi kaller for låg. Du ser så vidt det pipler. Hvis du stikker fingeren borti der, så vil du... Det er ikke noe korona, det her. Ja. Nå holder jeg akkurat der med hundefoten. Man kommer ned, Jarle. For Jarle var sist sett på mila. Skal vi se. Den der, ja. Akkurat den der. Det er... Ni och halv. Ja. Men sen är det bruna han lite nu. På den här trött där. Ja, nu vill jag kämpa ett. Nu vill jag se skjoldet här nu. Ja. Nu begynner det att komma lite mer tjukkflytande. Så är det nu? Där? Ja. Det här är ju som brunlaget. Ja. Varför kan du se på den här? Varför kan du se på den här? Ja, jag kan hitta på den.